Ja, hallo frender, da vel tilbake fra USA og skal bable raskt om de siste titlene jeg kjøpte. Men først, Kiss-øl. Det meget viktig å kjøpe det meste man kommer over som det står Kiss på. Her, den her hadde jeg egentlig nesten ikke hørt om engang. Men Stallone og Schwarzenegger. Og tilbud. Da var det et sikkert kjøp. Ikke sett, men gleder meg. Det ikke helt killer cast, kanskje, men den her har jeg lest en del om. Og fått fantastiske kritikker. En ting kvaliteten, men det skal også være en utrolig bra film. Spennende historie også. Det eneste jeg har sett den versjonen med Milla Jovovich. Dette nok noe ganske annet. Den her er gammel. Den fra 1928, gitt. Sort-hvitt. Og her, Serpent and Rainbow, Wes Craven, ikke sett på lenge, men denne synes jeg var bra. Ikke så veldig sånn overnaturlig greie, men den bra. Bra å ha. Her, den hadde jeg før en sånn annen boks, men Kriterion sin versjon har fått vanvittig god kritikk for bilde og lyd og ekstra stoff. 5 av 5 på alle sammen, siste anmeldelsen jeg leste. Kriterion igjen, ja. Salo. Den her har jeg ikke sett. Jeg har hørt veldig mye om den. Skal også være meget, meget ekkel. At det en film som må ses uten min kjære samboer. Her, hvordan jeg så på 80-tallet, har vel tror jeg bare sett eneren, og den synes jeg var veldig kul. Jeg husker at den, jeg så den, så tenkte jeg at den var ganske gory. Det og slik fær liker. Så det den der Westron Video Collection da, så jeg er spent på om du har den, Kurt. Ginger Snaps. Den her jeg har sett før lenge siden Varulfilm. Jeg synes jeg husker var kul. Og hvis den utgaven her som skulle vært best, ble jeg alltid å sjekke før jeg kjøper, så jeg ikke får noe halvslitende greier. Og så var det denne da. Halloween finnes jo i en 10-disk-set, og i sånn 15-disk-set. Men jeg så at det som var i den 15-disk-setet, det hadde jeg egentlig fra før av. Bortsett fra Producers Cut av 6'eren, så det må jeg nesten kjøpe ved siden av. Og den her hadde de på salg til 39 dollar, så det er jo da ganske billig per Blu-ray-plate. Hva ser du? Denne da. Hva ser du ganske snart? Gikk jo på kino. Mange som sier at den meget spennende. Det får vi håpe stemmer. Blade Runner, ja. 4K, bla bla bla. Ikke sett den på 20 år minst. Ja, så fant jeg den her da. Se her da. Treeren, for den manglet jeg på Blu-ray. Så akkurat 4'eren da, ganske morsom. Masse kule effekter. Og så jo... Kane Hodder. Kane Hodder med. Her da, Kurt og Chris Calzone. Dere spurte vel om jeg kunne finne en til av denne her sånn. Det selges jo bare på Target i USA. Så det, jeg fant kun en til, og den tenkte jeg beholde selv. Det da den med 4K-disk og Blu-ray. Det var litt Kurt som spurte først da, så hvis du vil ha den, så kan du få den for det jeg kjøpte den for, 29 dollar, den der Blu-ray-utgaven. Som her. Toro. Chris spurte også, så hvis ikke du vil ha den plutselig, Kurt, for 29 dollar, så kan Chris ta den. Jeg har ikke tenkt å selge for blodpris, siden den veldig vanskelig å få tak i nå, men når mine favoritt sussebasser spør, så må jeg ikke tjene på det. Kwaidan, sterk anbefaling. Japsefilm eller Kinafilm fra 68 eller sånt, tror jeg. Fantastisk visuell, hvis du liker litt eldre japanske filmer. Meget, meget bra film. Super transfer også. Siste dag. Ikke hørt så mye om, men den var da underrated.
Det den der karen fra Walking Dead, eller som spilte I Walking Dead. Spennende. Nei, jo, resten. En ting til som kom I dag. Oi, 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 oi. Det blir litt rotete nå, men gi meg to sekunder. Se her, ja. Fuck it, t-skjorte. Og... Ja, bak til meg. Her Combat Shock. I sånn super-duper-hyper-blablabla-utgave. Følger med litt en sånn bit fra den originale filmrullen. Og så det da Blu-rayen med nummerert og signert av regissøren. Det var det. Takk for meg!